Da er det en ny dag her, og vi har kjørt til Harbor Freight, som da USAs svar på biltema. Fordi vi skal umrake og nøkler til storm. Også fordi jeg tror de rammer her, som det gøy å se på. Og da har vi da, på andre siden av veien, så er det da det mest amerikanske jeg har sett i hele mitt liv. La oss ta en titt på det. Ta en titt på denne dagen her. Har dere sett på bakken? Ser som om innsida på en sånn gammeldags julekule? Hele bygningen er blank, faktisk. Jeg angrer jo på at jeg har spist frokost. Vi har en viss fascinasjon for syke amerikanske butikker, og Bass Pro Shops Outdoor World er definitivt i kategorien syke amerikanske butikker. Storm hater han. Han hadde mest lyst til å sitte inn i bilen sin og slappe av. Men Lina har fått en gigabyte datapakke av pappa, så hun får ikke med seg noen ting. Ja, det gjør det. Det er ikke noe, hvis du bruker YouTube, så går det med en gang. Oransje korvett. Og foss i bedyggen. Make sure that you extend this arm all the way out and draw this arm back and bring it all the way to your to the side of your face. And when you're ready to go and you're ready to release it, you just let it go, okay? Yeah. All right. I'll help you out along the way. So, there you go. There you go, like that. So, yep, one, okay, so one finger above the arrow, two below, and you're just going to use your fingertips, just your fingertips. So seat the arrow right, or seat the, excuse me, seat the string right in this, right in the crease of that knuckle. So, yep, right like that. So you're going to pull back. Now don't release it yet. I don't. Okay, so here, I'll help you out with this first shot, all right? So you're gonna pull it back. All right, can you hold it back yourself? Yeah. All right, so let it go. Good shot. Wow. So you're holding the bow straight up and down. You just wanna hold it at a little bit of an angle. So then, lift it up. So. A little bit, instead of holding it straight up and down like this, hold it like that so that the arrow doesn't fall off the rest. All right, so there you go, right like that.
bring it back. Now keep this elbow up and in line with the arrow so that you get a nice accurate shot. And let her fly. Woo. Good shot. Give me 5, buddy. You did pretty good. Awesome. Go try and knock out this one. I'll give you 1 shot if knock out that one too. All right? Yeah. You only get 1 shot though. All right. Yeah, you try yourself this time. So you go, pull it back all the way. Yep, you can use your finger to keep the arrow on the rest. Just make sure that you put it back down when once you're ready to release. Just keep pulling, keep pulling, keep pulling, keep pulling. Get that back all the way. Oh, there you go. Now shoot. Oh! By the hair. Good shot, buddy. You did pretty good. Good job, buddy. Vil du ha godteri, sa du? Nå må jeg ta en liten oversiktsbilde til denne super-shoppa. Nå må jeg gå herfra, så skal vi kjøre til Gettysburg og gjøre litt mer historieting. Herregud. Jeg er på Gettysburg museet, et av det største slaget av amerikansk verden. Da borgerkrigen var her, så døde 50 000 mennesker. Og det var tidenes milkshake her.
Får jeg prøve å smake på, da. Milkshake med s'mores og Oreo. Er det godt? Ja. Er den like god som den vi fikk i Florida? Så kommer pappa også. Ja, så kommer han dusten pappa. Så etter han er sinnssykt måltid på TGI Fridays, så skal vi nå se om Stine får seg noe sko, og så skal vi gå på en kjappe som bare jerky. En litt mindre outlet det her.